Neutralität in zahlreichen Häfen Norwegens und Dänemarks deutsche Truppen. An Bord eines der Transportschiffe, kurz vor Beginn der Aktion. Die letzte Befehlsausgabe. Wachsam nähert sich das Schiff im Schutze der Nacht seinem Bestimmungsort. Den som leter efter katastrofens årsaker kan følge mange spor. Men la oss stanse her ved det store børskrakket i New York i 1929. Det ødela den vestlige verdens økonomi. Intet land ble rammet hardere enn Tyskland. I de bittre årene efter Første verdenskrig hadde ekstremister på ytterste høyre og venstre fløy stadig truet det tyske demokrati. Da krise og arbeidsløshet rammet på ny, vant den best organiserte og mest brutale av disse fraksjonene frem, Adolf Hitlers naziparti. Nazismens grunnpilar var rasisme og total makt. Tyskerne skulle marsjere, barna i Hitlerjugend, videre i kamporganisasjonen SA, de sterkeste i troen skulle marsjere i SS, nur so viel, wenn ich das Wort Kultur höre, dann greife ich schon nach meinem Revolver. Hver gang jeg hører ordet kultur, griper jeg min revolver. Den totale makt og en veldig opprustning, så satte Hitler Europa på den første styrkeprøven. Fredsavtalen efter Første verdenskrig forbød Tyskland å holde militære styrker i Rhinland. England og Frankrike var ennå militært overlegne, men ble stående som passive tilskuere da Hitler sendte sine tropper inn i Rhinland 7. mars 1936. Tenkte nok mange nordmenn mest på Holmenkollrennen. Også Norge hadde opplevet vanskelige tider med bittre arbeidskonflikter og stor arbeidsløshet. Men utenfor det trygge norske demokratiet sto nå bare små isolerte grupperinger. En av dem var Nasjonal Samling, med Vidkun Quisling som fører. Våre politiske motstandere! Med Johan Nygaardsvold som statsminister hadde Arbeiderpartiet overtatt regjeringsmakten. Målene var klare, nøytralitet og hele folket i arbeid. Hitler hadde også sine mål. I den spanske borgerkrigen støttet han Frankos opprør. Nå ble bombefly europeernes store skrekk. Folkeforbundet, FNs forløper, sto halvhjertet og maktesløst. I Østerrike spilte nazilederen Sess Inquart Hitlers spill. I mars 1938 fremtvang Hitler Anschluss, Østerrikets innlemmelse i Tyskland. Neste mål var Østeuropas eneste demokrati, Tjekkoslovakia. Spillet gjentok seg. I den tysk ettede befolkningen fremprovoserte nazilederen Henlein konflikt og krise. På toppmøte i München 29. september 1938 fikk Hitler vestmaktene til å avstå grenseområdene til Tyskland. Hjemme i England kunne statsminister Chamberlain vifte med et papir med Hitlers underskrift og love fred i vår tid. Men i mars 1939 rykket Hitler videre inn i Tjekkoslovakia. Bare en uke senere krevde han Danzig fra Polen. Men Polen motstod presset, og endelig sa England stopp. Britene garanterte Polens selvstendighet. Men Hitler trodde ikke på England. Presset øket, og Hitler fikk snart et trumfkort å spille.
21. august meldes at Tyskland og Sovjetunionen vil inngå en ikke-angrepspakt. I en hemmelig tilleggsprotokoll deler Hitler og Stalin Østeuropa mellom seg. Så renner timeglasset ut. Klokken blir 04.30 natt til 1. september 1939. Hitler angriper Polen. September 1939, klokken 9 om morgenen. England forlanger at Hitler stanser angrepet innen 2 timer. 1 time går. 2 timer. I have to tell you now that no such undertaking has been received. And that consequently, this country is at war with Germany. Polen knuses i en moderne lynkrig, med konsentrerte panserangrep støttet av fly. Warszawa omringes. Hitler triumferer. Så rykker sovjetiske styrker inn fra øst. Hitler og Stalin foretar den endelige deling av byttet. Vi nordmenn sto som lammet. Nå håpet vi at vår tradisjonelle nøytralitetspolitikk skulle berge oss gjennom farene. Men ikke alle nordmenn kunne håpe på det. Ubåtene var Tysklands dødelige våpen mot britenes forsyningslinjer over havet. De angrep uten hensyn, og snart rammet torpedoene de første norske skibene. Andre skib ble sprengt av miner. Norske liv gikk tapt. Norge hadde rustet ned og satt sin lit til internasjonal folkerett. Men folkerett lå ikke til grunn for den tyske flåtesjef storadmiral Erik Reders vurderinger. Han så på vår strategiske beliggenhet. Her var det baser for Tysklands ubåter. Tysk efterretningstjeneste hevdet at brittisk press kunne stanse de tyske transporter av svensk jernmalm over Narvik. Tyske malmtransporter i norske territorialfarvann var fullt forenlig med nøytralitetens regler. Men britene mente at krigen mot naziveldet var en kamp for hele Europas frihet, og at Norge burde stanse transportene. May well be. Marineminister Winston Churchill mente at gjorde vi ikke det, burde den britiske flåte stanse dem. Men Norge mente at bare vi kunne ordne oss med handelsavtaler med de krigførende parter, og en skipsfartsavtale med England, kunne vi unnslippe krigen ved å holde oss strengt til nøytralitetens og folkerettens spilleregler. Vi kalte inn en spinkel og dårlig utrustet nøytralitetsvakt. Og når farene truet, stillet vi oss på nøytralitetens og folkerettens grunn. Men i vårt nabolag burde vi vel ha sett hvordan makt kan være sterkere enn rett. I avtalen mellom Hitler og Stalin lå Finland i sovjetisk interesseområde. Stalin reiste krav om grensejusteringer. Finland avviste kravene. 30. november 1939 angrep Sovjetunionen Finland. Her brinner Salmijärvi i Petsamo. En bølge av sympati for Finland reiste seg i land efter land. Hjelp strømmet til. Lengst gikk Sverige med stor materiell hjelp og 9000 frivillige. 800 nordmenn forlot hjem, familie, for å våge livet
på finnenes side. Nordmenn samlet inn til Finland. Penger, ryggsekker, folk ga sølvtøy og andre verdigjenstander. Men Norges hjelp var mye av et skalkeskjul, hevdet mange ute i Europa. Regjeringen brukte nøytralitetspolitikken som unnskyldning for å vike unna. For hvorfor ville ikke Norge tillate transitt av allierte styrker til et broderland som kjempet for livet? Var vi redde for at Stalins arméer skulle rykke videre inn på norsk jord? Nå var to linjer i ferd med å sikte seg inn mot vår skjebnetime. Nederlag i valg efter valg hadde gjort den norske nazifører Vidkun Quisling til en bitter mann. Nå reiser han til Berlin. I Sydatlanteren sirkler brittene inn den tyske krysseren Admiral Graf Spee. 11. desember 1939. I Berlin får Quisling møte Storadmiral Reeder, som straks innser at Quisling kan brukes til å fremme planen om ubåtbaser på norske kysten. 12. desember informerer Reeder Hitler om Quisling. De britiske flåtestyrkene skader Graf Spee ved munningen av La Plata i Montevideo. 14. desember. Et rent mirakel i den misslykkede Vidkun Quislings liv. Han kalles til konferanse med Hitler. Til Hitler sier Quisling at Norge har en hemmelig militæravtale med England, og at den brittisk vennlige stortingspresident Hambro, jøden Hambro, kontrollerer alt. Quisling hevder at hans parti kan gjøre kupp i Norge, og derefter anmode Tyskland om å sende tropper. Hitler lytter. Når Quisling er gått, gir han ordre om de første analyser av et angrep på Norge. Studie Nord. 17. desember. Graf Spee er fanget ved La Platas munning, og kapteinen velger selv å senke skipet. Men hjelpeskipet Altmark unnslipper med 300 britiske fanger ombord. 18. desember. Quisling er i ny konferanse hos Hitler. Nå spør han: Herr Führer, har jeg forstått dem riktig, at de vil hjelpe oss? Hitler svarer: Jawohl, det vil jeg. Langt syd i Atlanteren står Altmark nordover. Så feirer Norge jul, mens finnene kjemper for livet med våpen i hånd. Slik begynner skjebneåret 1940. Uten at han selv ante det, gled Quisling snart ut av de tyske planene. Hitler ville ha et rent overraskelsesangrep. Ennå var intet avgjort, men nå fikk planen et navn: Weserübung. Storadmiral Reeder fortsatte å vokte på norske kysten. Hadde britene sine planer? Reeder var fast bestemt på å komme dem i forkjøpet. Britene på sin side så hvordan tyske ski brukte den norske leden til å omgå blokaden, og hvordan tyske ubåter senket britiske skip i norske farvann. Norge fikk truende noter. Også britene kunne komme til å gripe inn i norske territorialfarvann hvis ikke dette tok en slutt. Men hos vestmaktene var det ikke først og fremst England, men Frankrike som ville slå til. Franskmennene ville helst slåss mot tyskerne lengst mulig unna fransk jord. Sympatien med Finland var sterk. Frankrike overvurderte betydningen av den svenske jernmalmen og ville ha England med på en stor operasjon i Skandinavia. Narvik skulle være brohode for et fremstøt til de svenske malmleiene og videre inn i Finland. Fra Trondheim og Bergen skulle store styrker møte tyske motaksjoner. Men England
mente at Norge og Sverige i alle fall stilltiende måtte godta planen som ledd i hjelpen til Finland. Men Norge og Sverige sa nei. Makt ville brittene ikke bruke mot oss, og dermed sa England også nei. Så langt hadde nøytralitetspolitikken berget oss. Så står Graf Spes hjelpeskip Altmark inn i norske farvann. 16. februar, utenfor Jæren, går brittiske jagere inn. Altmark søker tilflukt i Jøssingfjord. Mot norske protester går jageren Kossak inn og befrir fangene. 7 tyskere mister livet, de blir gravlagt i norsk jord. Altmark-saken reiste en storm av protester. Fra Norge mot den brittiske krenkelsen. Fra britene mot at Norge hadde tillatt det England mente var en tysk krigsoperasjon i norske farvann. Og fra Tyskland som raste over at Norge ikke hadde håndhevet sin nøytralitet. Nå fikk general Nikolaus von Falkenhorst kommandoen over operasjon Weserübung. Finlands kamp går mot slutten. En håndfull utslitte bataljoner foran Vibor utfører mirakel efter mirakel og stanser gang på gang over 20 sovjetiske divisjoner. Forhandlinger pågår, men Stalin kaster inn nye divisjoner og skjerper kravene. Frankrike presser England. Hva nå? Hvis Sovjet og Tyskland deler Skandinavia, slik de delte Polen, det gjelder å utnytte Altmark-saken, for der har jo Norge vist at landet ikke kan forsvare sin nøytralitet. Og nå har Frankrike og England samlet styrker, men Norge og Sverige sier igjen nei. Britene nøler. Skal de gå mot Narvik og håpe at Norge bare yter symbolsk motstand? Hitler forserer Weserübung. Nå gjelder det å komme britene i forkjøpet. Også tyskerne kan seile på kort varsel, men isen sperrer Østersjøen. Så, natt til 13. mars, må Finland godta Stalins fredsdiktat. Påskuddet for operasjoner mot Norge er borte. Britene legger vekk planene og sender styrkene til Frankrike. Hitler ser tiden an, men fortsetter planleggningen. I Norge er regjeringen lettet. Nå er vel faren over? Finland betaler nederlagets pris. Det karelske nes evakueres. Men nå var noe skjedd i Norge. Landet med hæren, offiserer kalte Europas svakest utstyrte og svakest øvede, hadde grepet i sine fattige ressurser. Vi hadde bestilt over 100 moderne fly i USA. De første var kommet. Vi hadde rukket å montere noen av dem, men ennå ikke å få dem på vingene. Men nå trengte vi bare litt mer tid på oss, så skulle vi nok kunne forsvare oss i luften. Nordmenn ga til innsamling til luftskyts. Ungdom strømmet til den frivillige militæropplæring. Så noe hadde skjedd. Men hadde det skjedd tidsnok? Nå dukket ukjente fly stadig oftere opp over Norge. Tyske fly fotograferte. Narvik, 11. mars klokken 11. 2 døgn før krigen i Finland sluttet. Var det tegn til en brittisk-fransk unnsetningsekspedisjon på havnen? Oscarsborg festning i Oslofjorden. Men intet fotografi kunne avsløre at her ventet en oberst Birger Eriksen med urokkelig besluttsomhet. Samtidig langs kysten. Brittiske jagere var stadig på jakt efter tyske transportskip i norske farvann. Men foreløpig gikk de ut igjen når norske marinefartøyer dukket opp. Presset øket, men Norge mobiliserte ikke. Tysklands sendemann i Oslo het Kurt Breuer.
Nå truer han med at hvis Norge ikke beskytter tysk skipsfart i norske farvann, vil Tyskland selv overta vernet. I Berlin sier storadmiral Reeder til Hitler at fra midten av april vil nettene bli for lyse. Hitler tidfester angrepet til neste nymåne fra 7. april. 28. mars. Frankrike får britene med på at norske kysten skal minelegges for å tvinge tysk skipsfart ut. Vestmaktenes militære sjefer antar at dette kan utløse tyske motaksjoner. Igjen samles britiske og franske tropper. 31. mars. Tyske ubåter stikker til sjøs. Kurs norske kysten. 2. april. I Stortinget spørres det om nøytralitetsvakten kan reduseres av hensyn til våronna. Hitler beslutter å angripe om morgenen 9. april. 7 fredsdøgn igjen for Norge. 3. april. Tidlig på natten smyger 5 tyske tank- og forsyningsskip seg ut fra Hamburg og Wilhelmshaven. Kurs Narvik. Nå får utenriksminister Koht en melding fra sendemann Scheel i Berlin. Tyske tropper skal være under innlastning i Stettin. Det gjelder visst Narvik. Scheel tror imidlertid at troppene skal østover. Koht at meldingen bygger på rykter. 4. april, i ly av mørket, går igjen tyske forsyningsskip ut. Britiske fly observerer stor aktivitet i nordtyske havner. Er noe i gjære? Norske aviser avfeier meldinger i britiske aviser om at tyske skipskonsentrasjoner i Østersjøen har Syd-Norge som mål. Sånt må være fantasier. Men nå får utenriksminister Koht en melding fra sendemann Kolban i London. En kilde hevder at britene forbereder aksjoner mot malmtransporten. Samtidig i Berlin. En melding fra antinazistiske tyske offiserer når frem til Danmarks militærattaché. Hitler vil angripe Danmark og Norge. En ilkurer flyr til København, og Norges legasjon underrettes. Generalstaben i Oslo får melding fra Sverige. Tyskerne vil angripe Norge og Danmark. Skal Norge tro på meldingene om både brittiske og tyske aksjoner? Rykter har jo versert i aviser og fra alle slags kilder i flere måneder. Det blir natt. Nye tyske transportskip går ut. Om morgenen 5. april tar generalstabssjefen oberst Rasmus Hatledal kontakt med forsvarsminister Birger Ljungberg og ber om at Norge må mobilisere. Forsvarsministeren svarer ikke. 90 timer igjen til tyskerne angriper. Nå får utenriksminister Koht nye meldinger både fra København og fra legasjonen i Berlin. Men meldingene er uklare. Dette må da være rykte. Denne kvelden får Norge noter fra Frankrike og England. Norge ligger under for tysk press, og nå overveier vestmaktene å stanse de tyske forsyningene. Før det lysner av dag, lørdag 6. april, går 6 transportskip fra Stettin. Kurs Bergen, Stavanger. Et av dem heter Rio de Janeiro. Om morgenen er oberst Hatledal igjen hos forsvarsministeren og ber om mobilisering. Han får fortsatt ikke noe svar. 67 timer igjen til tyskerne angriper. Ut på formiddagen får britene indikasjoner på at tyskerne går mot Danmark og Narvik. Men heller ikke britene tror på meldingene. Nå er det møte i Stortinget. Koht orienterer, men går hverken inn på noter eller varsler. Først i regjeringsmøte efterpå redegjør han for vestmaktenes noter. Nå går stadig flere tyske transportskip ut. Kurs, Oslo, Kristiansand. I utenriksdepartementet arbeider Koht med Norges svar på vestmaktenes noter. Det blir natt. Nordmennene sover. Utenriksministeren våker og skriver.
Fra Vestermynde går 10 tyske jagere ut. Kurs, Narvik. Slagskibene Scharnhorst og Gneisenau går ut for å eskortere dem. Fra Cuxhaven kommer den tunge krysseren Hipper og 4 jagere. Kurs, Trondheim. Transportskib fortsetter å løpe ut. Nå setter de fleste av dem kurs for Oslo. Så blir det morgen 7. april. Ved 9-tiden oppdager et brittisk fly tyske krigsskib syd av Lindesnes. Hva er dette? Prøver den tyske flåte å bryte ut i Atlanteren? Litt over klokken 12 angriper brittiske bombefly. Den aller første kamphandling i slaget om Norge. Britene treffer ikke. Tyskerne seiler videre. Nordmennene vet ikke hva som har skjedd. Men i Berlin har Danmarks militærattaché fått flere meldinger. Tyskerne skal være på vei mot Narvik. Norges legasjon underrettes, og legasjonssekretæren setter opp et telegram. Men i stedet for Narvik skriver han «sted ukjent». Allikevel blir den kvinnelige skiffervakten i Oslo alarmert. Kursen er vestlig, og da må vel tyskerne være på vei til Norge. Hun ringer utenriksministeren, men Koht tar meldingen med ro. Nå går britene ut med flere slagskip, kryssere og en stor jagerstyrke. Finner de tyskerne, blir det en katastrofe for Hitlers flåte. Sent på kvelden går 16 små og store tyske krigsskip ut fra Svinemünde. Styrken ledes av en tung krysser, Tysklands nyeste og mest moderne krigsskip. Navnet er Blücher. Kurs Oslo. Oppdrag: ta konge og regjering, levende eller døde. Mandag 8. april, straks over midnatt, går enda en styrke tyske krigsskip ut. Kurs Bergen. Nordvest for tyskerne står britene nordover. Foran går de tyske fartøyene som skal til Trondheim og Narvik. Lengst nord ligger det britiske slagskibet Rhinoen og jagerne som skal legge miner i Vestfjorden. Det er sterk storm på havet. Mannskaper skylles over bord. I grålysningen står britene inn og legger miner i Vestfjorden. Norske marinefartøyer melder straks om det som skjer. Klokken 6 om morgenen får Norge nye noter fra England og Frankrike. Vestmaktene er klar at nå legger de miner i norske farvann. Samtidig går de siste tyske krigsfartøyene ut fra Cuxhaven og Vestermynd. Kurs, Kristiansand, Arendal, Egersund. Så, utenfor Mørekysten, møtes den tyske jageren von Armin og den brittiske Glowworm. For annen gang kjemper tysker og britter om Norges skjebne. Mens nordmennene anelsesløse går til sitt arbeide denne mandagsmorgen. Lenger nord snur krysseren Hipper og går von Armin til utsending. Hipper senker Glowworm. De første britter dør for Norge. Mens nordmennene begynner å bekymre seg for den britiske mineleggningen. Samtidig er generalstabssjefen oberst Hatteldal for tredje gang hos forsvarsministeren og ber om mobilisering. Svaret er nei. 19 timer igjen til tyskerne angriper. Nå venter obersten mens regjering og storting har møter. Koht redegjør, men han befatter seg med notene og britenes minelegging og ikke med varslene om tyske flåtebevegelser. Men nye meldinger løper inn. Nå fra Danmark om store tyske flåtestyrker gjennom sundene. Det er Blücher-gruppen på vei mot Oslo. Så smeller det for tredje gang i slag om Norge. Klokken 11:45 torpederer den polske ubåten Ortsel det tyske transportskibet Rio de Janeiro utenfor Lillesand. Men ennå vet ikke nordmennene at Rio de Janeiro er lastet med tropper og utstyr. Så går oberst Hatteldal for fjerde gang til forsvarsministeren og ber om mobilisering. Men nå vil statsråden ha utredet hva forskjellige mobiliseringsalternativer vil koste.
15 timer igjen til tyskerne angriper. Nå spiller skjebnen sitt spill med Norge. På høyde med Trondheim dreier Hipper vestover. Men lenger syd kommer den britiske hovedstyrken. Og når Hipper og de fire tyske jagerne snur inn mot Trondheim igjen, vil de møte brittene og bli senket. I Vestfjorden ligger nå det brittiske slagskipet Rhinoen og 11 jagere. De tyske jagerne som skal angripe Narvik nærmer seg, og når de møter brittene vil de også bli senket. Men så finner et brittisk fly Hipper på kurs vestover. Dette styrker brittenes tro på at tyskerne går ut i Atlanteren. Brittenes hovedstyrke dreier også vest. Dermed får Hipper fri bane mot Trondheim. Noen timer senere, brittene går ut av Vestfjorden for å jakte på tyskerne i Atlanteren. Storm hindrer dem senere å gå inn igjen. Tyskerne får fri bane mot Narvik. I Lillesand bringer fiskeskøyter inn overlevende fra den torpederte Rio de Janeiro. Tyskerne er i uniform. Slik setter de første angriperne sin fot på norsk jord. Som mennesker i nød, reddet av dem de skal angripe. I Lillesand får de mat, husly, omsorg. Noen av dem forteller at de er på vei til Bergen. Politifullmektig Nils Onsrud ringer straks til lokale militære myndigheter. Tyskerne angriper Norge, men ingen vil tro ham. Meldinger om tyske flåtestyrker gjennom de danske streder fortsetter å komme. Stortinget diskuterer den brittiske mineleggningen. Endelig når meldingene om Rio de Janeiro frem. Forsvarsministeren forteller Stortinget at det torpederte skipet hadde soldater ombord som sier de skulle til Bergen. Så fortsetter Stortinget å diskutere mineleggingen. Oberst Hatledal venter. Nå har over 80 tyske skip nådd norske kysten. Og nå har britene forstått hva som foregår. De varsler Norge om at tyskerne kan være i Narvik ved tiden om kvelden. En brittisk krysserstyrke står sydover mot tyskerne som er velt i Nordsjøen. Men for tredje gang står lykken tyskerne bi. De tyske krigsskipene som går mot Bergen unnslipper britene. Møtet i Stortinget er slutt. Oberst Hatledal løper efter forsvarsministeren gjennom korridorene. For femte gang ber han om mobilisering. Forsvarsministeren svarer at han får vente. Hitler venter også. Han venter på at historiens dristigste strategiske overfall skal lykkes. Nå senker natten seg over Norge. Wachsam nähert sich das Schiff im Schutze der Nacht seinem Bestimmungsort. Klokken 11 denne kvelden går bevoktningsfartøyet Pol 3, kaptein Leif Velding Olsen, østover i Ytre Oslofjord. Ut av mørket dukker flere fartøyer med slukte lanterner. Pol 3 skyter varselskudd og slår full fart. Den tyske torpedobåten Albatross stanser. Pol 3 renner inn i siden på den. Bevoktningsbåten Farm ser det hele og sender radiomelding om at ukjente krigsskip trenger inn. Albatross skyter. Velding Olsen blir såret. Pol 3s mannskap bringer ham ombord i en livbåt som kantrer. Kapteinen synker i havet. Den første nordmannen er falt i kamp mot angriperne. Så får Rauøy og Bolærne kystfort se de ukjente fartøyene. Rauøy skyter, men så kommer tåken sigende. Er det tyskere eller britter? Så blir klokken 12. Det er 9. april. Men nå har meldingen nådd Oslo. Regjeringen samles i utenriksdepartementet. Hva er det som skjer? Kommanderende admiral Henry Diesen tror at et stort sjøslag mellom tyskere og britter er under utvikling. Men er fartøyene som trenger inn i ytre Oslofjord tyske eller britiske? Eller kanskje både tyske og britiske? Og hvorfor trenger de inn?
Er det kanskje tyske fartøyer som prøver å unnslippe brittene? Eller brittiske fartøyer som prøver å avskjære flyktende tyskere? Admiralstaben vet ikke. Kommanderende admiral har tilbakekalt en tidligere ordre om å legge ut minefelt, fordi han frykter at brittiske fartøyer skal gå i minen. Men ved totiden innløper melding om at krigsskip også trenger inn mot Bergen, og her blir fartøyene identifisert som tyske. Litt senere skyter Lerøy-Osen fort. Men tyskerne besvarer ikke ilden. Hvorfor trenger de inn? Så går ukjente fartøyer mot Agdenes ytterst i Trondheimsfjorden. Straks efter går ukjente fartøyer inn i Ofotfjorden mot Narvik. Der har det nettopp vært brittiske fartøyer. Så melder bevåkningsfartøyet Kelt at det er tyskere. Men Kelt blir misforstått, og til Oslo rapporteres det om utenlandske fartøyer. Straks efter blir en tysk jager feilaktig tatt for brittisk. Narvik ber om instrukser fra Oslo. Der konfererer kommanderende admiral med utenriksministeren og svarer at det skal skytes på tyskere, men ikke på britter. Imens har kommanderende general Christian Låke klart å få forsvarsministeren i telefonen. Generalen ber om mobiliseringsalternativet. Stabssjefen hans, oberst Hatledal, har foreslått 5 ganger de siste dagene innkalling per brev av 4 brigader i Syd-Norge. Forsvarsministeren legger saken frem for regjeringen, og nå blir det godtatt. Generalen kaller inn oberst Hatledal, men nå protesterer obersten. Tiden har løpt fra dette forslaget. Nå må alle styrker kalles inn straks. En halv time senere kommer forsvarsministeren fra regjeringsmøte. Oberst Hatledal går løs på ham og krever full og øyeblikkelig mobilisering. Forsvarsministeren fastholder at 4 brigader skal kalles inn per brev. Det er 45 minutter igjen til tyskerne angriper. Nå melder Oscarsborg festning i Oslofjorden at ukjente fartøyer nærmer seg. Ved Bergen skyter Kvarven kystfort, men fremdeles blir ilden ikke besvart. Hva er det som foregår? Fra Horten går kaptein Gunnar Hovdenak ut med minesveiperen Otra for å prøve å identifisere de ukjente fartøyene. Otra leter i tåkehavet, så får Hovdenak se 4 mindre fartøy. Otra går nærmere. Det er tyskere. I Narviks innløp ligger det gamle panserskipet Eidsvoll. Det har fått meldinger om både tyske og brittiske fartøyer. Klokken passerer 4 på natten. Gjennom snetykket får nordmennene se 2 tyske jagere. Eidsvoll skyter varselskudd. En av tyskerne signaliserer at båt med forhandler kommer. Oscarsborg i Oslofjorden har ennå ikke fått Otras melding om tyskere. De ukjente inntrengerne kommer nærmere. Den forreste er svær. Ved Narvik entrer den tyske forhandleren Eidsvoll og krever at det norske fartøyet overgir seg. Kravet avvises. På Oscarsborg i Oslofjorden gir oberst Birger Eriksen sin ordre. Klokken er 04:21. Festningen skyter. Det svære tetfartøyet rammes. Så besvarer inntrengende ilden. For første gang kjempes det. Men hvem er det nordmennene kjemper mot? Ved Narvik forlater den tyske forhandleren Eidsvoll. Nordmennene ser at han skyter opp rødt varsellys. Eidsvoll slår full fart mot tyskerne. I Oslofjorden glir det store fremmede fartøyet forbi Oscarsborgs kanoner. Men nå skyter torpedobatteriet. 1 torpedo, 2. 1 fulltreffer, 2. Ved Narviks innløp går Eidsvoll mot den tyske jageren. Klokken er 04:37. Eidsvoll treffes av 3 tyske torpedoer og synker på 15 sekunder. 6 mann reddes. 175 går ned med skipet. 3 minutter senere inne på havnen, panserskipet Norge tar kampen opp mot 3 tyske jagere. Samtidig på Hortenhavn, mineleggeren Olav Tryggvason og sveiperen Rauma tar kampen opp mot de tyske torpedobåtene Albatross og Kondor og 2 minesveipere. Ytterligere 3 minutter senere, Bergenhavn,
fortene i kamp med krysseren Königsberg. Nå har regjeringen fått besøk av Tysklands kjennemann Kurt Breuer. Utenriksminister Koht møter ham og mottar et ultimatum. Tyskerne kommer som venner, og Norge skal få beholde indre selvstyre, sier Breuer. Men Norge må overgi seg militært. Motstand vil bli brutt med alle midler. Regjeringen har bare få og usikre meldinger om det som skjer langs kysten. Den avviser Hitlers ultimatum. Samtidig på Narvik havn. Panserskipet Norge går ned efter kamp med de tyske jagerne. 101 nordmenn faller. På Horten havn blir begge de tyske minesveiperne ødelagt, men den norske Rauma har fallende og sårende. Nord for Oscarsborg ligger det svære krigsskipet i flammer. De andre har snudd. Ved Bergen blir krysseren Königsberg sterkt skadet. Men nå angriper tyske fly, og igjen faller nordmenn for Norge. Klokken blir 5:30. Odderøya ved Kristiansand beskyter ukjente krigsskip som besvarer ilden. Klokken passerer 6. Det svære fartøyet nord for Oscarsborg, ennå vet ikke nordmennene at det er krysseren Blücher, synker. I hundrevis dør tyskere i isvann og flak av brennende olje. I 2 timer er det blitt kjempet om Norge. 1000 tyskere og nesten 300 nordmenn har falt. Norges 7 gladiator-jagerfly har allerede vært på vingene fra Fornebu. Samtidig har stortingspresident Hambro forberedt evakuering av kongefamilie, regjering og storting. Klokken passerer 7. De norske jagerne går igjen på vingene. På Østbanestasjonen står et tog klart. Utenriksministeren orienterer pressen, og nå sier han at det er full og øyeblikkelig mobilisering. Så går toget med kongefamilie, storting og regjering mot Hamar. Straks efter er de 7 norske jagerflyene fra Fornebu i kamp med 10 tyske fly, 20, 40, 80 tyske fly. Ved Kjeller må toget stanse fordi tyske fly bomber flyplassen. Nå faller tyske bomber også over Oscarsborg. Så angriper tyske fly Sola flyplass ved Stavanger. Sola blir erobret av fallskjermtropper. Og nå er tyskerne i land i Trondheim. De er i land i Narvik. De er i land i Bergen. Alle steder er budskapet det samme. Tyskerne kommer som venner, men motstand vil bli slått ned og byer bombet hvis nordmennene ikke overgir seg. Men efter senkningen av Blücher og gladiatorjagernes kamp har luftvernmitraljøsene på Fornebu kjempet videre mens tyske fly har angrepet og landet om hverandre. Heller ikke fra Fornebu har tyskerne klart å nå Oslo i tide. Historiens dristigste strategiske overfall har feilet på sitt viktigste punkt. Kongen og regjeringen er fri og kan velge om de vil ta kampen opp. I Hamar samles Stortinget til møte, men så meldes det at tyskerne er på vei. Flukten går videre til Elverum. Med klingendem spil rykker de deutschen truppen in Oslo ein. Og nå marsjerer tyskerne inn i Oslo. Vantro. Som lammet står befolkningen langs fortauskantene og ser. Das erste Platzkonzert. I sine små brohoder fra Oslo rundt kysten til Narvik har tyskerne nå bare 8000 mann.
en liten styrke. Men nordmennene kan ikke angripe dem. Norge har jo ikke mobilisert. Rådløse, forvirrede går unge menn omkring. Få har hørt mobiliseringsordren. Timene går. Regjeringen har ikke engang brukt radioen til å nå landets befolkning. Men noen vet å bruke radioen. Nå, kvelden 9. april, mens landet han en gang sverget troskap er i ytterste nød, står Norges nazileder Vidkun Quisling foran mikrofonen og sviker Norge. Slik som situasjonen har utviklet seg, er enhver fortsatt motstand ikke bare nyttesløs, men direkte ensbetydende med kriminell ødeleggelse av liv og eiendom. Jeg, Vidkun Abraham Lauritz Quisling, lover og sverger at vise konstitusjonen og kongen lydighet og troskap, så sant hjelper meg Gud den allmektige og allvidende. Enhver embedsmann og andre stats- og kommunale tjenestemenn, og i særdeleshet alle vårt lands offiserer, i hær, marine, kystartilleri og luftvåpen, er forpliktet til å lyde ordre utelukkende fra den nye nasjonale regjering. Enhver avvigelse herfra vil medføre det alvorligste personlige ansvar for vedkommende. Quislings tale, regjeringens taushet. Er det mobilisering eller ikke? Hvem er regjering i Norge? Men efter sjokk og forvirring følger avklaring. Tusener reagerer med sinne og forakt. Denne kvelden begynner skiløpere fra det okkuperte Oslo å gå gjennom Nordmarka mot Hadeland. I det ennå frie Norge begynner strømmen til mobiliseringsstedene. De kommer for å være med og slåss mot verdens sterkeste krigsmakt. Men regjeringen, vil regjeringen slåss? På Elverum er det nytt stortingsmøte. Stortinget godkjenner Elverums fullmakten, som gir regjeringen handlefrihet inntil de folkevalgte igjen kan samles under ordnede forhold. Men Stortinget åpner også for forhandlinger med tyskerne. Tyskerne lokker regjeringen med forhandlinger, men tyskerne sender også fallskjermjegere nordover for å ta konge og regjering, levende eller døde. Men snarrådige nordmenn ser tyskerne og ringer nordover. Oberst Hjort på Elverum får i all hast samlet 90 mann. Halvparten er befal, de andre er garderekrutter og skyttelagsfolk. I midtskogen klokken 2 om natten stanser de Hitlers elitesoldater. Så blir det morgen, 10. april. Fra en lamslått befolkning øker strømmen av kvinner og menn som midt i forvirringen, på tross av regjeringens taushet, treffer sine beslutninger og møter frem på mobiliseringsstedene. Men regjeringens taushet fortsetter. På mobiliseringsstedene står offiserer og soldater og får ikke vite om de skal slåss. Derfor er det bare britene som slåss mot tyskerne i Norge denne dagen. Efter kampen med Bergen festning er den skadede krysseren Königsberg blitt liggende på havnen, og nå senkes den av brittiske fly. Brittiske jagere seiler inn og kjemper på Narvik havn. Det er store tap på begge sider. I det okkuperte Oslo bryter panikk ut. Rykter om at britene vil bombe byen for menn, kvinner, barn og gamle til å flykte i redsel. Hjelpeløse driver de ut på veiene. Nå kommer Tysklands sendemann Breuer til Elverum for å møte kong Haakon og utenriksminister Kohl. Hitler er rasende over at kuppet mot Oslo mislykkes. Breuer har ordre om å forlange at kongen utnevner Quisling til statsminister. Dette kravet tar kongen med seg til regjeringen i Nybergsund. Her taler folkekongen, Haakon den 7. til sitt råd. Jeg kan ikke gå med på de tyske kravene.
Det ville stride mot alt jeg har oppfattet som min plikt som Norges konge siden jeg kom til landet for 35 år siden. Jeg kan ikke utnevne Quisling, som jeg vet ingen tillit har til statsminister. Hvis derfor regjeringen skulle gå med på det tyske krav, så er det ingen annen utvei for meg enn å abdisere. Kongen har talt. Det blir ingen statsminister Quisling, og ingen forhandlinger med tyskerne. Nå vil regjeringen ta kampen opp. Denne natten utnevner regjeringen hærens mest kampvillige høyere offiser, obers Otto Ruge, til kommanderende general. Ruge har stått i spissen for offiserene som har hevdet at Norges hær er Europas svakest utstyrte og svakest øvede. Nå skal han føre denne hæren i krig. Neste morgen får offiserer og soldater ved alle mobiliseringssteder den forløsende ordre. Før oppholdende strid mot tyskerne alle steder. Nå bomber tyskerne Elverum og Nybergsund. I Elverum mister 41 sivile livet. 20 soldater blir drept eller dødelig såret. Men tyskerne får ikke drept dem de er ute efter. Norges konge, kronprins og regjering. Men bomber mot sivile mål er ikke lenger noe vi nordmenn hører om fra Spania, Polen, Finland. Det skjer her hos oss. Så tar Europas svakeste hær kampen opp. Der norske styrker samles, griper motstandsviljen om seg. Håpet lever om at Norge skal kunne kaste verdens sterkeste krigsmakt på sjøen igjen. General Ruge vet bedre. Det eneste håp ligger i alliert hjelp. Ruge vil føre oppholdende strid nord for Oslo til vestmaktene har kommet inn med tilstrekkelige styrker til et motangrep. Dette vil bli et fortvilet kappløp med tiden. Men tyskerne har også en plan. Store forsterkninger strømmer nå inn til Oslo. Herfra vil tyskerne først sikre flankene og derefter sette all makt inn nordover mot Trondheim. Og tyskerne lykkes. Ved Kongsberg kapitulerer en norsk oberst uten kamp med 1500 mann. I Østfold kjempes det hardt ved Fossumbro, så omgås nordmennene i flanken. Hovedstyrken på 3000 mann trekkes over grensen og interneres i Sverige, mens tyskerne tar sine første fanger. I Setesdal kapitulerer en norsk general med 2000 mann, også her uten kamp. Nesten uten sverdslag har tyskerne fått frie flanker. Tyskerne angriper. I Haugsbygd, mellom Hønefoss og Hadeland, brenner et halvt hundre gårder. Men skytingen fra norske mitraljøser bare preller av på de tyske stridsvognene. De kjører tvers igjennom de norske stillingene. En hel norsk bataljon går i oppløsning. Norske soldater dør. Sivile dør. Tyskerne velter frem og truer forsvaret av Hadeland i ryggen. Nordmennene må vike. Tyskerne tar Kongsvinger og slår seg nordover gjennom Solør. De angriper på begge sider av Mjøsa. 21. april er det norske forsvaret drevet tilbake til den nordlige grensen general Ruge har satt for den oppholdende striden. En linje over Dokka i Valdres, sydenden av Gudbrandsdalen og Rena i Østerdalen. Nordmennene har ikke våpen som biter på tyskernes stridsvogner. De har ikke våpen som kan ødelegge tyskernes artilleri. Tyskernes fly får herje fritt fordi nordmennene hverken har jagerfly eller luftskyts. Gang på gang jages nordmennene i dekning ut av stillinger og bakover, bakover. Tyskernes fly bomber veier, jernbaner, tettsteder. Nordmennene prøver å bekjempe dem med sine mitraljøser, men de tyske flyene bare seiler inn over de norske linjene med sin dødbringende last, døgn efter døgn efter døgn.
Efter angrepene må utslitte nordmenn slukke branner, reparere skadede veier og jernbaner, slukke flere branner. De norske tapene stiger, sykehus fylles med de sårede. Norske styrker som kjemper i Rogaland, langs Bergensbanen, i Vinjesvingen og andre steder, makter ikke å lette presset på hovedfronten. Tyskerne pøser på med forsterkninger og kan efter hvert sette inn nye, uthvilte tropper med bare timers mellomrom. Veltrente, velutstyrte og godt organiserte styrker kommer til fronten i Syd-Norge i en endeløs strøm, mens de samme norske styrkene må slåss videre i døgn efter døgn. Norske soldater begynner å sovne i stillingene, midt under harde kamper. Ennå lever håpet. Men hvor blir det av den allierte hjelpen? Allierte styrker kommer til Namsos 14. april, og 18. kommer britene til Åndalsnes. Trondheim skal gjenerobres, men tyskerne oppdager dem og bomber havnebyene dag ut og dag inn. De allierte finner at det er for risikabelt å gå inn Trondheimsfjorden og gjennomføre en landgang der. Og i Gudbrandsdalen er situasjonen for nordmennene så kritisk at britene godtar Ruges bønn om at styrkene i Åndalsnes må omdirigeres dit. Britene kommer sydover, utslitte nordmenn jubler. Norge kan yde noe til gjengjeld. Mens britene kommer til Gudbrandsdalen, fatter regjeringen stugeflåten vedtaket og stiller handelsflåten, en av verdens største, til rådighet for alliert krigføring. Norges handelsflåte skal snart bli loddet på vektskålen i Atlanterhavet. Kan britene bli loddet på vektskålen i Gudbrandsdalen? De første brittiske troppene er dårlig trenende og utrustede reservestyrker. Ved Ballberg 22. april slår tyskerne dem på flukt. Ved 13. dagen efter slår tyskerne dem igjen og truer norske stillinger på flankene. En håndfull britter kjemper til det siste for å holde tilbaketrekningsveien åpen også for nordmennene. De makter det ikke. Fra hangarskip kommer brittiske jagerfly til Lesjaskogsvann, men tyskerne ser dem. Mens tyske bombefly er på vei, lar britene hjulene fryse fast og motoroljen stivne. Utfallet er gitt på forhånd. Nå kommer nye og langt bedre brittiske styrker til Gudbrandsdalen. Men tyskerne angriper dem ved Kvam 25. april, før de lett utstyrte brittene er klare i stillingene sine. Igjen er utfallet gitt på forhånd. Die Infanterie empfängt letzte Instruktionen und wartet einsatzbereit auf den Befehl zum Angriff. Zum Vorrücken. Über einen reißenden Fluss wird ein Trupp in seine Ausgangsstellung gebracht und greift an. Vorgeschobene Posten sichern die Straße für die nachrückenden Kolonnen. Der Marsch geht weiter. Nå har tyskerne totalt luftherredømme i Syd-Norge.
kan herje fritt, og de herjer. De bomber Åndalsnes og jernbanen til Dommås. De bomber Kristiansund og Molde. Bomber faller mot alle havner de allierte kan bruke. Im Romsdalfjord in der Nähe von Åndalsnes ist ein englisches Kriegsschiff gesichtet. Plätze und Bahnanlagen von Åndalsnes nieder, mitten hinein in die englischen Truppenansammlungen. Stukas greifen an. Durch Zickzack-Kurs versuchen die Engländer zu entkommen. Imens har Hitler innsett at Quislings svik bare styrker norsk motstandsvilje. Følgelig er Quisling feiet vekk. Men han har sine tilhengere og venter på neste sjanse. Gode nordmenn må ta belastningen med å ordne forholdet til tyskerne. Et administrasjonsråd er opprettet. Befolkningen i de okkuperte områder er splittet. Rådløs. Ryktene svirrer. Rykteflommen øker til en lavine. Engstelsen griper om seg. I gatene hersker tyskerne. Nå blir flyalarmer en del av hverdagen. Folk må lære veien til nærmeste tilfluktsrom. Ved fronten bomber tyskerne uopphørlig. De bomber havnene. Presset øker. De allierte beslutter å gi opp Syd-Norge. Den britiske general Paget må gå til Ruge og fortelle at alle løfter er brutt. Ruge står som lammet. Han forlater rommet. Så kommer han inn igjen. «Hva kan jeg gjøre for å hjelpe dere?» sier han. Nå får tyskerne i Østerdalen kontakt med tyske styrker fra Trondheim. Den eneste større norske avdeling som fikk mobilisere i Syd-Norge var 4. brigade på Vestlandet. Den har kjempet hardt i Valdres. Nå er håpet ute. Brigaden kapitulerer med 2000 mann. Styrkene i Gausdal kapitulerer med 3000 mann. Ved Dommås, der nordmennene bare en drøy uke tidligere har nedkjempet tyske fallskjermjegere, går styrkene i en siste forsvarsstilling for å dekke britenes evakuering fra Åndalsnes. Så faller Dovre. Mens Molde står i brann, går kongen, kronprinsen og regjeringen ombord på en brittisk krysser som fører dem til Nord-Norge. Britene klarer å gjennomføre evakueringen fra Åndalsnes, mens norske jernbanearbeidere og frivillige med livet som innsats holder jernbanelinjen fra Dommås åpen. Lenger nord er andre nordmenn i godt betalt tyskerarbeide på Værnes flyplass. Tyskerne har truet lokale myndigheter til å sende ut oppfordring. Firmaer organiserer. Nordmenn bygger rullebanen for flyene som bomber våre allierte, norske soldater, norske byer. Norges nye makthaver, reiskommissar Terphoven, takker for innsatsen. De allierte i Nord-Trøndelag bombes ut av Steinkjær og Namsos. De evakuerer uten å varsle nordmennene, som står igjen nesten uten ammunisjon. De kapitulerer. På Hegra festning har et par hundre mann og en kvinne holdt stand under stadige, harde, tyske angrep. De er ikke slått. Nå må de kapitulere. Men historien om Hegra sprer seg i landet og huskes av dem som ikke vil gi seg.
Nå er Nord-Norge vår siste skanse. I Nord-Norge er situasjonen en annen. Allerede 13. april seilte brittene inn til Narvik og ødela samtlige tyske krigsfartøyer. Tyske alpejegere og gaster som fikk redde seg i land er isolert. De har ingen stridsvogner, lite artilleri, og flystøtten er i begynnelsen bare sporadisk. I Nord-Norge var norsk beredskap rimelig god 9. april, og nå er flere avdelinger mobilisert. Britiske, franske og polske styrker strømmer inn. I et forrykende snevær 24. april har nordmennene startet en lang og slitsom fremrykning for å drive tyskerne over fjellstrekning etter fjellstrekning mot Gravtangen, Narvik og svenske grensen ved Bjørnfjell. I Nord-Norge kan norske fly støtte operasjonen. Med sine gamle todekkere bomber en håndfull norske flyvere tyske stillinger og tyske fly som har landet på et islagt vann. I fjellene blir det en seig kamp, like mye mot kulde, tåke, førefall og uvær som mot fienden. Mens de siste norske styrkene i Syd-Norge går i krigsfangenskap, erobrer norske styrker i nord fjellpartiet Leigastind. Nå går det fremover fra fjelltopp til fjelltopp. Men 10. mai ruller Hitlers krigsmaskin inn over Nederland, Belgia og Frankrike. 20. mai når tyskerne Atlanterhavskysten. Vestmaktene står på kanten av stupet. Den 13. mai har den norske fremrykningen i fjellene nådd så langt at franske styrker kan gjenerobre Bjerkvik. Bebyggelsen går opp i flammer, de sivile tapene er store. De norske angrepene i fjellene fortsetter, mens franskmennene presser på langs fjorden. Tyskere blir tatt til fange. Noen av dem er gaster i norske uniformer fra erobrede depoer. De allierte og nordmennene har initiativet. Langsomt bærer det mot Narvik. Nå får tyskerne ved Bjørnfjell forsterkninger og forsyninger over Værnes flyplass. Hitlers aller beste elitesoldater kommer i fallskjerm. Hitler er dypt bekymret over situasjonen på Narvik-fronten. Flere ganger mister han motet og vil prøve å evakuere styrkene, men besluttsomme offiserer overtaler ham til å prøve å holde stillingen. Nå avhenger mye av fallskjermjegerne. Men nordmenn har slått tyske fallskjermjegere før, ved Midtskogen og ved Domås. Sydfra kommer også tyske forsterkninger. Gjennom vilt og uveisomt terreng tar en fortropp seg frem mot Bjørnfjell. Tyskerne vet at dette er et kappløp med tiden. Snart er en hel divisjon alpejegere på marsj nordover. I endeløse rekker nærmer de seg Narvik. Men ved Bjørnfjell blir situasjonen stadig vanskeligere for tyskerne. Tyske gaster fra senkede jagere, bevæpnet med norske Krag Jørgensen-geværer, som blir erobret på Elvegårdsmoen, fryser i sne og kulde sammen med alpejegere og fallskjermtropper. De venter på nordmennene som kommer over fjellene. Sjefen, general Edvard Dietl, teller dagene han regner med å kunne holde ut. De kom som erobrere, som redskap for et rasistisk diktatur som ville undertvinge oss og bruke vår strategiske kyst i kampen mot demokratiet. Nå begraver de sine døde og skyter salutt for dem med sine erobrede Krag Jørgensen. Så angriper norske fly,
Alarmen går. De besetter sine stillinger og venter på nordmenn. Men 24. mai er stillingen i Frankrike så katastrofal at de allierte beslutter at alle styrker må samles om forsvar av England og Frankrike. Norge må evakueres. Men nordmennene får ikke vite det. Natt til 28. mai 1940. Britiske krigsskip glir inn på Narvik havn og beskyter tyske stillinger i byen og i fjellsidene syd for Rombakken. Fra nord skyter norsk og fransk feltartilleri. Angrepet på Narvik er begynt. Så setter franske fremmedlegionærer og en norsk bataljon over Rombaksfjorden. De går i land på Orneset. Legionærene følger jernbanen. Nordmennene kjemper seg opp i Taraldsviksfjell. Etter harde kamper og store tap rykker de første norske styrkene inn i Narvik. Hitler har lidd sitt første nederlag. Tyskerne har ett svar på gjenerobringen. Nå bomber de Narvik. Norske øverstkommanderende i nord, general Carl Gustav Fleischer, forstår at de allierte vil trekke seg ut. Men han vil ikke gi seg. Fleischer satser alt på å nedkjempe tyskerne ved Bjørnfjell. Derefter mener han det skal være mulig å holde Nord-Norge syd for Narvik. Han kan ikke fortelle soldatene hvorfor det haster, men soldatene følger ham. I tåke, regn, rotten sne går de løs på neste fjelltopp. Første juni får norske myndigheter vite at de allierte vil rømme Norge. Regjeringen overveier å prøve å få til en demarkasjonslinje mellom norske og tyske styrker syd for Narvik, men gir det opp. Efter flere dagers nøling beslutter den å reise til England. 7. juni går kongen, kronprinsen og regjeringen ombord i en brittisk krysser. Felttoget er slutt, men med kongen som symbol fortsetter Norge kampen. Natt til 7. juni har Fleischer bedt Ruge oppfordre London om å utsette den allierte evakueringen i noen dager til tyskerne ved Bjørnefjell er nedkjempet. Og 7. juni om kvelden angriper utslitte norske tropper enda en fjelltopp på veien mot Bjørnefjell. I Nord-Norge, som i syd, har norske soldater gått til grensen av sin ydeevne. Europas svakeste hær har kjempet, lidd nederlag, vunnet seire. Soldatene har holdt håpet levende. Nå vil de erobre Bjørnefjell. Fleischer håper til det siste at de allierte vil ombestemme seg. Men de allierte venter ikke. 8. juni forlater de siste styrkene Norge. De efterlater seg intet av våpen og ammunisjon. I fjellene står norske soldater og gråter av skuffelse.
General Ruge går i 5 års krigsfangenskap. Uten nølen tar han det fulle ansvar for at Europas svakeste hær ikke maktet å slå verdens sterkeste krigsmakt. Han gir æren til dem som holdt mål, fritar dem som prøvet, men mislyktes. Det er få ting som er så urettferdig som efterpåkritikk. I alle fall når det gjelder menn som i en avgjørende situasjon har måttet bestemme seg straks. En skipper i kollisjonsøyeblikk, for eksempel, militærsjef i krig. Kritikeren, han sitter ved sitt skrivebord. Det er lett for ham. Han har alle opplysninger foran seg. Han kan si at sjefen burde gjort slik og ikke slik. Men det var ganske annerledes for den som måtte ta bestemmelsen i øyeblikket. Jeg kjenner personlig de fleste av de opptredende fra den gang. Blant de enkelte som knakk sammen under ansvaret, er det menn som sikkert ville løst sin oppgave bra, hvis de hadde hatt en klar ordre og greit å holde seg til. Omvendt, jeg kjenner også menn som i dag står høyt i nasjonens omdømme, og med rette, men som også hadde sine svake stunder den gang, men som ble reddet fordi de i tide fikk grei beskjed om hva man ventet av dem. Og som deretter førte sine avdelinger med fast og myndig hånd, fordi den selvstendige beslutnings- og overveldende ansvar var tatt av dem. Slik er de fleste av oss. Vi trenger noe fast å holde oss til når det kniper. En grei beskjed å holde oss til. For de fleste underordnede betyr dette alt. De vokser, eller de blir små, ettersom de blir ledet. Å handle i tåke, å handle på refleks, å ta ansvar på seg, det er det som er krig, slik som krig virkelig er. Og ikke slik som kritikeren tenker seg når han sitter i sin lune stue og har hele kabalen lagt opp foran seg og lurer på hvilket trekk man kunne gjort med de kortene. Krig, det er handling det, og det er ikke å løse prisoppgaver.